det som metodisk interessant er, og vitenskapelig interessant, det er at det samler inn av unger, av elever i skolen. Ved språksamlingene her i Bergen så finnes det en uhyre interessant delsamling. Det er en samling av stadnavn som elever i skolen fra 5. til 7. klasse skulle samle inn navn på den gården der de bodde. Innsamlingen begynte i 1931, og den var ferdig sånn i begynnelsen på 1950-tallet. Og det er ikke måte på hva de skulle føre opp. Det er navn på Vegard og Haugard og ja, alt mulig. Og så skulle de skrive det på dialekt. I tillegg til det så skulle de skrive hva slags objekt dette var. Og så skulle de også intervjue eldre folk. Og i tillegg til det så skulle de også skrive opp historier og segner som var knyttet til dette. Ringsteinen er en stor stein, og segnene sier at klarer noen å klatre opp på han uten stege og annen hjelp, så vil han finne en gullring der oppe. Men hvis du bruker hjelp, så finner du ingen gullring. Så hva kan jeg bruke disse samlingene til? Veldig mye. De er brukt alt for lite. Her har vi altså en kjelde som er så interessant, og med så egentlig lite brukt. Og det en kan bruke det til er selvsagt å få informasjon om hvordan navnesituasjonen var på gårdene tilbake igjen i mellomkrigstida og like etter krigen. Det som er metodisk interessant og vitenskapelig interessant er at det samler inn av unger, av elever i skolen, og at ungene skulle skrive det på dialekt. Og det forteller egentlig ganske mye om hva slags oppleving unger hadde. Det forteller om barnekultur, og så forteller det også om det vi kaller for onomastikon. Onoma, det betyr navn, og et onomastikon, det er en samling av navn. Og på gården, når en samler inn djupinnsamling, så får en egentlig det onomastikonet som finnes på gården, et stadnavn onomastikon. Og i tillegg til det, så har vi også det vi kaller for et mentalt onomastikon. Og det er den samlingen som finnes mentalt, jo de som bor en plass eller på en gård. Sånn at dette forteller både om mentale tilhøve, og det forteller om materielle tilhøve på denne gården. Og det som er særlig interessant her, det er elevenes oppfatning av og notasjon av dialekt. For disse samlingene, det gir ikke bare informasjon om navn på gården, men det gir også mye informasjon om navn, hvordan de blir oppfattet og hvordan de blir skrevne. Så disse kjeldene her bør takkes i bruk av veldig mange forskere.